Dry bloodspots et viktig framskritt i antidopingarbeidet. Det stikkes et lite hull i fingeren, helen eller overarmen for å få ut noen dråper blod. Disse dråpene settes på et slags filterpapir som kan minne om et kaffefilter. Da vil dråpen spre seg utover papiret i et tynt lag. Dråpene tørker på papiret, og papiret kan deretter sendes i posten til laboratoriet for analyse. Metoden har flere fordeler sammenlignet med en vanlig blodprøve. Den er ikke så smertefull, den er enklere å utføre, og du trenger ikke å være autorisert blodprøvetaker for å ta prøven, og den kan gjennomføres med veiledning via skjerm. Derfor er Dry Bloodspots interessant for oss som jobber med antidoping, både i idretten og på treningssenteret. Antidoping Norge, andre antidopingorganisasjoner og Verdens antidopingbyrå, WADA, jobber for tiden med å kunne ta i bruk denne metoden som en del av testprogrammet.